Hei, i dag skal jeg prøve å formidle litt om egenvurdering og vurdering i faget dokumentasjon. Det er tegning og tegningslesing innenfor blyantpapir eller med DAC. Så går vi innom mål for mål. Så hvis jeg begynner å forklare på einaren her. Hovedriss er rett plassert og rett tegnet. Går jeg inn og så ser vi på en tegning. Og hovedriss, det er alltid som, i hvert fall med europeisk projektion, plassert her oppe til venstre. Og da kan en si at hvis det er rett i henhold til den oppgaven som en har, eller da, så er det rett. Og da med plassering menes at du ser gjenstanden fremant ifra.